Jeg tror de fleste mennesker har et behov for å uttrykke seg. Og jeg tror bildet er min måte å fortelle en historie på. Det siste året har egentlig vært helt vanvittig. Altså det å stå foran 60 000 mennesker som jubler og føler energien fra publikum, det er helt unikt. Men samtidig så det å gå langs fjæresteinene og traske rundt i skog og fjell, blir veldig fredfull, og du får tid til å tenke over hva du gjorde uka før. Det å jobbe med Kygo har jo åpnet utrolig mange dører for meg. Å få muligheten til å vise fram arbeidet sitt for millioner av mennesker hver eneste dag, det er en veldig spesiell følelse. Jeg får ofte høre at folk kan kjenne igjen og se at ja, dette bildet er en Johannes Statsviserie. Og jeg tror det er verdifullt for min del å ha en lykk. Det å nå til så mange er jo en mulighet jeg aldri har drømt om. I tillegg så møter du så mange interessante og unike mennesker på ferden som skaper veldig gode vennskap. Det er vanskelig å peke ut ett enkelt høydepunkt fra det siste året. Men jeg må innrømme, det var en god følelse å få bildet mitt på en billboard så stort som et hus. Midt i Hollywood.